Film 1A. Introduksjon til Supported Employment og Customized Employment. Denne filmen inneholder begrepsavklaringer og viktige prinsipper i Supported Employment. Hei! Jeg heter Grete Vangen, og jeg forsker ved Arbeidsforskningsinstituttet ved Oslo Met. Mitt fagområde er arbeidsinkludering med vekt på jobbstøtte for personer som trenger omfattende bistand og oppfølging for å få og beholde jobb. Jeg har jobbet i dette feltet siden tidlig på 90-tallet. Jeg er leder for interesseorganisasjonen SENO og er representant for SENO i den europeiske paraplyorganisasjonen European Union of Supported Employment. Jeg starter med noen begrepsavklaringer. En jobbspesialist i SE-modellen bruker minimum 65% av sin arbeidstid til å være ute på arbeidsplasser, altså heller enn å være inne på kontoret og drive for eksempel saksbehandling. Det dreier seg både om å finne arbeidsplasser, å utvikle nye og eksisterende jobber, og å følge opp arbeidsgivere og arbeidssøkere direkte i en jobbsituasjon. En arbeidssøker er i denne sammenheng en person med utviklingshemming som ønsker jobb, og som trenger jobbstøtte for å få dette til. Noen ganger bruker jeg også begrepet kandidat. En arbeidstaker er en person som har endret status fra å være arbeidssøker til å være i en jobb, enten i en kortere arbeidsutprøving eller et mer varig arbeidsforhold. Arbeidsgiver er den eller de personene på en arbeidsplass som har myndighet til å ansette, og som har lederansvar for sine ansatte, også arbeidstaker gjennom Supported Employment. En ordinær arbeidsplass i det åpne arbeidsmarkedet er en arbeidsplass som alle kan søke jobb på, og som ikke er opprettet spesielt for personer med ekstra tilretteleggingsbehov. En VTA-plass eller varig tilrettelagt arbeidsplass i en tiltaksbedrift er i denne sammenhengen ikke ordinær arbeidsplass. En arbeidssøker med utviklingshemming som ønsker å arbeide på en ordinær arbeidsplass vil som regel ha behov for en skreddersydd ansettelse, customized employment. En tidsavgrenset eller varig arbeidskontrakt skal dokumentere ansettelse og lønn. Lønn kan være ordinær lønn eller bonuslønn i kombinasjon med andre ytelser, som for eksempel uføretrygd. For mange personer med utviklingshemming så kan det siste være mest aktuelt. Jobbstøtte er støtte som gis av en jobbspesialist eller andre til både arbeidssøker, til arbeidstaker, til arbeidsgiver og kolleger på arbeidsplassen, altså hele arbeidsforholdet. Hensikten er å sikre et arbeidsforhold som er skreddersydd til en arbeidssøker, og som samtidig sikrer arbeidsgiverens behov. Mange av dere som ser disse filmene vil antageligvis ikke helt kjenne dere igjen i betegnelsen jobbspesialist. Men filmene kan likevel være svært relevante for deg i din hverdag. Noen prinsipper i SE. Det første prinsippet er raskt i jobb. SE dreier seg først og fremst om læring på jobben og i jobben. Det er viktig å unngå lengre perioder med forberedelser utenfor jobb. Det andre prinsippet er ingen ekskludering. Dette er et viktig prinsipp. SE er beregnet på personer som har sammensatte og komplekse bistandsbehov for å kunne jobbe. Dette vil gjelde mange mennesker med utviklingshemming. Prinsippet betyr blant annet at arbeidssøkere, kandidater, elever eller andre som på en eller annen måte uttrykker ønske om jobb, får hjelp til å komme i jobb, uavhengig av deres bistandsbehov. Kandidaten må ikke nødvendigvis kunne si konkret hva han eller hun vil jobbe med. Gjennom samtale og jobbrelaterte aktiviteter blir man enig om at nå er det jobb som er målet. Kandidaten og jobbspesialisten skal sammen finne ut av hvordan veien går videre. Det betyr videre at diagnose, funksjonsnedsettelse, historikk og erfaringer brukes til å planlegge mestringsstrategier og oppfølgingsbistand. Det skal ikke brukes for å ekskludere eller trekke den slutningen at kandidaten ikke er jobbklar. SE er beregnet nettopp for de jobbkandidater som trenger omfattende, planlagt og langvarig jobbstøtte for å velge, få og beholde jobb over tid. Ingen ekskludering krever også en bevissthet hos de som jobber med arbeidssøkere med utviklingshemming. Dersom vi ikke anerkjenner at mennesker med utviklingshemming kan jobbe og bli gode arbeidstakere, da står vi i fare for å ekskludere. Det tredje prinsippet handler om at SE bygger på kommunikasjon, relasjon, medvirkning og samarbeid. SE-oppfølging skjer på arbeidsplassen, enten det er i form av en jobbsmak, en lengre arbeidsutprøving eller en varig jobb. Kommunikasjonen, relasjonsbyggingen og samarbeidet skjer mellom arbeidssøkeren, arbeidsgiveren, kolleger og jobbspesialisten. Det skjer også mellom andre sentrale aktører utenfor arbeidsplassen,
det være seg profesjonelle og betalte hjelpere, eller familie, slekt og venner til kandidaten. Ulike perspektiv på arbeidsinkludering. Historisk har vi i Norge og internasjonalt hatt en tradisjonell tilnærming til arbeidsinkludering som blir kalt attføring. Attføringsapparatet bygger på en medisinsk forståelse, det vil si at det er egenskaper ved en person som avgjør om vedkommende er arbeidsfør eller ikke. Tilnærmingen bygger videre på at folk trenger en gradvis tilvenning til arbeidslivet. Dette skal skje gjennom arbeidsforberedelse, klargjøring, opplæring og eventuelt behandling på skjermede arenaer før en eventuell overgang til jobb. Dette perspektivet kaller vi train then place. Først trener og forbereder vi personen, senere, kanskje langt fram i tid, finner vi kanskje den jobben som vi mener er den rette for personen. Motsatsen til dette er SE med place, then train and maintain, eller på bedre norsk, finne jobb, lære jobben og beholde jobben. SE er en forskningsbasert tilnærming hvor det legges vekt på personens forutsetninger, ressurser og muligheter. Her skal arbeidsplassen være hovedarena for arbeidsrettet innsats. Arbeidsplassen anses å være den beste og mest hensiktsmessige arenaen for læring, utvikling, opprettholdelse av ferdigheter og for å bygge relasjoner. Læring i praksis understøtter mestring og personlig utvikling og mestring i arbeidsrelasjoner. SE betyr at fagkompetanse og ressurser flyttes fra de skjermede omgivelser til vanlige arbeidsplasser. Arbeidssøkeren får individuelt tilpasset oppfølging, slik at hun eller han raskt kan delta i ordinært arbeidsliv basert på egne forutsetninger. Dersom personen trenger behandling, omsorgstiltak, bostøtte, ferdighetstrening, annen opplæring og kvalifisering, skal ikke dette være til hinder for jobb. Dette skal i så fall tilbys samtidig med arbeidsinkluderingen. SE betyr at å være i jobb og lære jobben er en og samme prosess. Arbeidsplassen er den viktigste læringsarenaen. Forberedelser før oppstart i jobb skal være hensiktsmessige, tidsavgrensete og målrettede. Mest mulig tid brukes ute på arbeidsplasser, minst mulig tid på skjermede virksomheter. Noen ord om arbeidsplassen som læringsarena. SE bygger på det grunnleggende pedagogiske prinsippet om at alle mennesker lærer best der hvor ferdigheten og kompetansen skal brukes. Når opplæringen skjer der hvor arbeidsoppgavene skal utføres, blir sammenhengende og forståelsen for det som skal gjøres tydeligere for arbeidssøkeren. Det er grunn til å tro at dette øker motivasjonen. Også arbeidsgiveren har nytte av dette. Han eller hun vil erfare direkte hva arbeidssøkeren mestrer, og vil også se tydeligere hva som bør tilrettelegges og tilpasses. Tett individuell oppfølging er også viktig. Det betyr at jobbspesialisten gir den jobbstøtten som er nødvendig til rett tid og så lenge det er nødvendig. Hensikten er å trygge arbeidssøkere og redusere risiko for arbeidsgiver. Dette igjen bidrar til å sikre et bærekraftig arbeidsforhold. Jobbstøtte kan innebære en-til-en oppfølging over kortere eller lengre tid. Jobbstøtte kan være tidsubegrenset, altså vare så lenge arbeidstaker og arbeidsgiver trenger støtte, om det så innebærer hele arbeidslivet. Jobbutvikling handler om å finne jobbmuligheter, komme i positiv dialog med arbeidsgiver, skape skjulte arbeidsoppgaver, forhandle om lønn og arbeidsbetingelser. Målet er jobbmatch eller rett jobb til rett person.